Da har vi fått lov til å bo i telt her med en gruppe fra Algerie på stranda, rett utenfor flyktningleiren. Så her skal vi tilbringe natta sammen med 20-25 andre mennesker. Det blir spennende. Det blir spennende. Vi får god hjelp her til å sette opp teltet, sånn som de setter opp teltene her. Det blåser mye på stranda her på Chios, så her må det steiner til. You sleep in with blankets? You don't have a sleeping bag? ما عندك كيس نوم بس بالبطانيات بس ganske kraftig. Da er vi klare for første natt i Sauda flyktningleir. Det blåser ganske kraftig, og det hører vi kanskje godt. Så det blir spennende å se hvor godt vi sover.